Jeg heter Jan-Erik Holst, jeg redaktør ved Norsk Filminstitutt og jobber mye med filmhistorie. Skriver bøker og lager program om filmhistorie rundt omkring og holder foredrag her på instituttet. Og om Arild Christo har jeg lyst til å si at han var jo en ganske insisterende person. Han var en veldig kreativ kunstner, særlig på fotografi og etter hvert på film. Han klarte å kombinere fotografi og film på en veldig bra måte. Han lagde jo, som de fleste vet, to helt utmerkede kortfilmer. Christoball og Undergrunnen. Og så laget han spillefilmen Eddie og Susanne ganske mange år etter det. Jeg kjente ham kanskje mest i de senere årene, fordi jeg var leder av Statens studiesenter for film fra 1985, og en av de aller første som kom på besøk var Arild Christo. Han hadde med seg da planer for å klippe om Eddie og Susanne, og ville ha den ut på kino i en ny versjon. Og han hadde velordnede ruller, og han hadde velordnede planer og opptaksbøker osv. Men av en del yngre mennesker som også frekventerte studiesenteret, så fikk han beskjed om at la nå denne gamle filmen ligge og begynne med noe nytt. Og det gjorde han faktisk. Han kom tilbake igjen og ble en slags kontaktperson for oss til method acting-miljøet i New York. Professor Marketa Kimbrell kom over. Arild var hennes assistent. De hadde mange kurs sammen. Han var over hos henne for å lage en film om method acting. Og i det hele tatt, han hjalp til å introdusere denne skuespillerkunsten, eller denne skuespillerteknikken, inn i norsk filmliv. Og så var han jo en god veileder for yngre filmfolk. Altså Emil Stanglund for eksempel, og flere andre nøt jo godt av hans regi og hans kunnskaper om fotografi og dramaturgi og slike ting. Så han betydde ganske mye. Ville nok kanskje aller helst vært en slags professor 2 på studiesenteret hvis vi hadde hatt muligheter til å engasjere ham til det. I praksis var han jo også ofte det. Vi kjenner ham jo aller best som regissør av disse to kortfilmene. De har vært vist på en rekke festivaler, også i nyere tid. De har blitt kåret til ledende kortfilmer i verden. Og de er alltid med når man skal lage program om norske filmklassikere, og særlig norske kortfilmer gjennom tidene. Så jeg håper at denne DVD-en kan bidra ytterligere til å få Arild Christo og hans filmkunst ut i verden.